Hvis du levde for 150 år siden i Norge, så var lepra eller spedalskhet en sykdom du kunne få. Særlig mange syke var det på Vestlandet. Ingen visste hva som var årsaken til sykdommen. Kunne det være arv, ensidig kosthold eller noe smittsomt? Den som fant ut av det var legen Gerhard Armauer Hansen. Han kombinerte studier i mikroskop med statistikk over lepra-pasienter og oppdaget at det er en bakterie som gjør folk syke. Lepra-bakterien